actor, so I have finally reached Baldur's Gate, so I can commence the next stage of my play. Okay. Learn the Astral Prism secret, but will tell them. But I will tell them that I have the key, the Orphic Hammer, the only thing that can break the prince's chains. The hammer will be kept safe in the, safely in the archive, protected by a password. What shall it be, perhaps? Ah, give me my heart's desire. Jeg fant arkivet. Ja, ah, der er hammeren. Nice. I see the Orphic hammer has caught your eye. Åh, oh, fy faen, det var en... Det var en hammer. Ja. Ja, ok, denne hammeren, er det sant? Den reducer carry weight? Hvorfor skulle den gjøre det? Fordi at hun damas gass tilgang... Nei, det var... Gloves of Giant Strength, eller noe sånt, hun vil ha. For det er et item her som vi er nødt til å ta med oss tilbake igjen. Her er faktisk sick loot. Ja, det skal være ganske sykt. Gauntlets of Hill Giant Strength. Ja, deg må vi ta med oss. Impervious Sphere, Amulet of Greater Health. Jeg tror også jeg har lyst på alle disse, men... Bare ta med alt. Nei, men det er jo sånn raud hand da. Jeg vet ikke, jeg tenkte å begynne å stjele ting. Ikke folk... bare å drepe alle da? Save? Jeg er på do og drit. Ah. Hvor du er? Arkivet. På do? På do. Jeg vet ikke hvor han er, ikke helst. Vi får ha en map. Da er du der borte, ja? Jeg kan bare trykke speak the magic words. Kanskje jeg skal ta... Der, ja. Your theft won't go unnoticed. Da burde vi kanskje komme oss bort dit, vi da. Ja. Åja, her er en fyr til her. Men det er ganske faen om vi drepte der, da. Drepte du noe? Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Selvfølgelig. Jeg vet ikke, skulle vi bare drepe deg. Jeg kan prøve å ta hammeren, da. Hva er det? Nei, det er bare Jesus faen. Det er så faen om jeg tar hammeren med, da. Ja. Han har altså ikke klart å drepe sin. Hello. De vet at vi er stjelt nå. Ah, ja. Ja, og ta oss en tur ned i prison castle da. Så hvis jeg så åpner døra her, så begynner alt å brenne. Aha. Ja. Jep. Holy fuck! Hellish sphere. Okay. Jeg ser ikke noen timer eller noe på oss. Oi, shit! What the fuck, vengeful boar? Oi. Sendte jeg alle over til deg, Nick? Sendte jeg alle. Ja, det gjorde du. Ah, fucking. Ja. Ok. Skal vi prøve å slåss med så svirsa? Vente tilbake 6 stykker. Drikk en, og så sender jeg en til det. Vær så god. Og hvis han bruker speed og dash, da kan han altså springe veldig, veldig, veldig langt. Hva i helvete? Holy shit. Ja, så lenge dere... Dere trenger ikke for så langt heller for å springe forbi så helst fyrsa. Ja, det er opportunity. Ja.
Det er sveren også, bare sånn FYI. Ja. Se hvor langt jeg kan springe. Haha, skjøtta! Jeg var nesten fremme. Hva faen da? Kan jeg dashe igjen? Ja, det kan jeg! Du kan dashe to ganger. Ja, det var egentlig ikke vitsig. Gå inn i kassen. Eller skal vi... Er det ikke bare å komme ned da? Oi, oi. Hvor er du igjen da, Øyvind? Jeg går ned. Han gikk til... Prison Hatch. Hæ? Er det ditt som er Prison Hatch? Å, ja. Det er bare sånn manhole på bakken. Ok. Bare level up! Og det er faktisk safe her nede, så vi kan ta long rest. New feet. Fuck yeah, blad! Han er vær så snill å få nok, så ikke er konsentrasjon snart. Du virkelig gikk og gjorde det, ikke du? Jeg tror hele huset er tumbling, Dine og Raphael striding across the plains to come catch a mice. Litt sånn PTSD fra ordet, og jeg tror dette der er en Raphael. Jeg har en kraft i kjene, og la oss gå ut av her. Hæ? Hva sa han da? Nei, litt PTSD fra ordet. Jeg tror dette der er aldri feil. Jeg tror han drev å fucka med oss. Ja. Tenk å drikke... Seriøst, faen da! Tenk å drikke en potion først jeg gjør. Nei, men faen, nå fikk jeg en feat som jeg ikke valgte, fordi nå kan jeg starte denne driten her. Au. Fear Ray. Hvem er en Ray, og hvorfor skal jeg frykte han? Ja, vi kan drepe Hope også, ja. Det er ikke så kult. Hey, resist poison, da, så... Ja, resist av deg 100%? Nei, ikke 100%, men... Får jeg... To piler opp? Jeg vet ikke om det andre kan bli poisoner, da. Nei. Jo, det kan jeg. Hvem er det så store som gjennom døra, da? Nei, kanskje ikke. Jeg kan ikke gå. Right. Det var ganske skumle røser her, altså, jeg skjønner det. Nei, jeg bare ble sint, og så fikk ordnet det, så. La den døra! Er det... Nei. Kost en action, det. Kost en action. Der er en button på den, og... Ja. ...for å si den. The mechanism is locked and can't be used again. Ok. Det er med bort rundt hjørnet en stund. Ja. Kanskje... Jeg skal bare stjele deg, så kan dere springe til her. Jeg er på vei bort allerede. Ok. Dette der var en no-brainer. Ja, det er det noe i alle fall. Skulle vente at jeg kom seg ned da, for nå har vi fortsatt combat encounter ut der, så vi kommer til å aktivere alle disse spheres. Ah, shit. Ja, jeg skulle kanskje ha ventet. Hva?
Da sprengte jeg hatchen, du. Borte med portal room og bare videre. Jeg åpner den i sted, så nå skal den bare gå. Oh, holy fuck, level 9 enchantment spell, holy fuck. Level 9 spell? Ja! Hva er helvete? Alt som er under 100 HP kan jeg bare drepe. Hva er i faen? Limited to one use only, ja, men hva det vil si da? Ja. Oi. Du kan bare gjøre det en gang. Kanskje bare spare den til siste bossen. Ja, elder brain da. Ta en speed potion nå da, før du startet combat. Ja, og så vent til cooldown er gått ut, sånn at du skal til å si mulighet til å bruke ting. Initiativ 5. Ok, og da må jeg komme med til hatchen, som er der. Ok, let's go. Juhu! Ah. Det var en turn. Nei, jeg tror en dash til, ja. Jeg tog det en for en dash før combaten startet. Eller? Hvorfor kom jeg nesten helt rundt på en? Ikke med nesten fra meg. Så jævlig der med hopp! Nei, nei, hopping bruker movement også. Ah, faen. Oi. What the fuck? La meg heal opp først. Vi kan save en gang til. Og så gjør jeg meg stor. Og save! Faen, nå skal jeg med buff opp her. Og så... den panik. Let's go! Yeah, let's go! Jeg bruker en counterspell på Eldritch Blast. Det er 1-10 damage. Ja, det er 1-10 av gange 2, ja. Yeah. Og jeg må bruke en level 3 for å counter. Jeg tror ikke det er verdt det, altså. Nei, jeg har lest det. Blast. Blast, da. Oh, yeah! Oh, my God! Det har vel vært å bruke... Instant karma! Det har vel vært å bruke counterspell. Det er så vålt opp på en sånn ledge og bare dreper det fra med en gang, da. Fy faen, jævla komiker han der, altså. Og den punchline. Jesus. Alle er så ganske vende. Fan, jeg må miste steppe bort ditt da. Ja. Erik, kast meg. Du er... Åja, nei. Jeg er tydeligvis sterk nok. Du står liksom kast meg! Dette er ikke bra. Jeg brer ikke for den visibilityen. This is dumb, yeah. Bam. Yeah. Nope. Ja, knus den der kristallen nå, da. Oh, ja, sant. Let's go. Oh, shit. I never thought I would be believed.
hoped I might be. Heads will roll! We must dress the Holly Fint in the room. Are you coming on to me? I must be so terribly mutilated after all these decades. I'd blush if they had left me any skin to redden, and I would kiss you if they had not torn off my lips. Hva du mener, det er jo det. Ja. What? You truly are the kindest fool I've ever met. We'll carve our way to the entrance hall and chop Raphael into messes. That's the hopeful version, of course. The likely version is that we are the messes and he is the chopper. Onwards! Skal hun være med? Ja, nei, jeg tenkte jeg skulle få med noe med henne der, da. Mm. Like, skikt for det topp da, så er det ikke det. Ja. Kontrollerer du henne? Nei. Jo, det er du, Erik. Åja, oh, skikkelig. Ok. Ja. Yeah. Yeah. Hva som er bedre enn en dverg, det er to dverger. Ok, jeg skal ta heal opp med nå. Du har en sånn speed opp-knapp på enemy turns. Ja. Det hadde vært nice av og til, men jeg tror jeg hadde brukt den alt for ofte, sånn at jeg egentlig gikk glipp av viktig informasjon. Mm. Det er jo chatten. Jeg tenker ofte jeg leste. Oh, fuck. Oh, shit, hun er fullt av healing-spill. Haha! Ja, hva i helvete? Ok, hun kan... Hun kan... Hun kan være ganske nyttig. Ja, senter ikke... Eller speedpots, du. Jeg har sendt den til deg. Shit. Survival is all that matters. Nei, jeg kan ikke sende deg over. Ok, får jeg bare se hvor det er. Jeg er så langt, kom jeg. Oi. Det var ikke så mye. Nei. Jeg kanskje må trenge hjelp. Jeg tror jeg helt alltid ikke overlever. Nå er det. Complete save over. Det er så skjønt. Ok, det er bare oss da. så dødde? Yep. Nei, hvorfor gjenger hit? Forbannet pathing! Hater dette jævla pathing-styret. Ja, du merker ikke før det er for sent heller. Så. Nei, altså jeg trykker jo dit jeg skal, og så gjenger han en helt annen vei. Viser det seg at jeg er trygt på veggen, eller taket, eller lista opp på den. What? This... Not enough space. Target is out of sight. Det er jo ikke det! Hvorfor kan jeg sette den ved siden av meg, og hvorfor kan ikke jeg sette den i bøttenen av trappa? Fordi du kan ikke se den på grunn av darknessen. Ja. Never fucking mind! Jeg er retarded! Jep. jeg skulle kanskje ikke gjort det da, for han får jo fortsatt opportunity back. Ja, jeg brain farter tydeligvis litt der da. Ok! Paten min er ikke interrupted. Kan du ta vekk darkness?
Nei, jeg kan ikke det. Ok. Hallo! Hun kommer seg virkelig ikke så veldig. Nei, hun gjør ikke det. Så mye for speed potions har vi brukt det. Ja, så mye for deg. Oh. 42. 42. Nå kan du vel drepe den. Da skal jeg bruke den her spillen som er limited to one use. Eller jeg får ikke dille mer damage på den din her nå. Jeg får ikke drepe den på denne turnen da. Han får ikke gjort oss noe heller, skal vi se. Jeg er så glad jeg ikke brukte level 9-spellen min. Ja, det er bare immun. Ja, tydeligvis. Immun! Det er den! Ah. Come on. Ah. 52! Kom igjen til. Ja, men... Jeg blir så vidt hit da. And then doen! Ja, den hit er jo bare... Jesus, det begynner å bli folksomt her. Hva faen bra, du tok seg en heal-lista. Ja, jeg tror det. Men hvis jeg healer deg nå, hvor langt kjem du deg før du bare... Døy, døy. Altså, jeg... I will survive! Hvorfor du så overlever? Vel du? Hamstring? Can't control. Incapacitated. Vi er så jævla fuck! Ja, det er disse speed potionene som har gått ut. Da får du sånn... Ja. Åh! Fuck oss over den. Yeah. Bruker det etter vi har gjort første Hellsphere'en, kanskje? Eller jeg kan ta Stonewall og sånn deg... Jeg tror kanskje hvis du snuker den av første Hellsphere'en, at det blir litt lettere. Ja, yeah, for vi kommer oss forbi den andre uten at det gjør noe. Disse små tingene. Yeah, sure. Men da dreper vi på sånn to hits. Ja. Reroll. Reroll. Rewind time. Ja. Hva luta han er? Absolutt ingenting. Ja, yeah, pathinga vil at du skal unngå ilden, tydeligvis. Ja. Yeah. Ok. Vi tror da, kan vi gjøre noe lurt med disse luringene her, Tri? Ja, det kan vi. Kan det denne spike-rappen og snikke tingen? Eller bare trigger eksplosjonene, sånn? For å gagge på. Bad. Mm. Ja, hva var verdikten? Salty! Hørte å snitte han var salt. Hvor du fikk han fra da? Nei.
Liquid discharge. Og da får du glutta. Nei! Nei! Jeg vet ikke hva jeg skal kjøpe tannikk i julegave. Cooking with semen. Oh yeah. Ja. Det var litt det som var planen også. Oh my god! Oh! Var det å hitte 62? Åh, i neste dag da. Hold on, hva ble hittet? Redirected! Hold on, hva? Ah, ok! Det er derfor hun driver dør. Hun kan ikke angripe hell. Ah. Hun kan ikke hjelpe oss, man, Raphael. Men hun kan hile. Hun kan bøste det der litt. Ja, ok, fair, fair, fair. Men ok. But don't okay. kill her. Redirect. Ja, ok, ok. Åh, ja, faen! Nei! Saving! Du just er klar for ditt, da. Hallo, Raphael. Ingenting gale her. Nei. Hvem dette er, Erik? Jeg vet ikke! Jeg har aldri sett henne før. Tror jeg. Åh, fuck. Han der? Jeg har aldri sett han her. Jo da, vi har møtt han her før. Yes. Jeg er i hvert fall det. Han der, ja. Commander, you can salvage a trophy from these insects when I'm done with them. Okay. My name is Jörgia. These insects understand the honor of hunters better than you ever will, trickster. Ah, oh, shit. Oi? They help me to eliminate my prey beneath the shadow. Yes! Oh, fuck! Yes! Yeah, Jörgia! Yes, yeah. Potentially! Jeg husker det nå! Final proposition. Bare en måte å finne ut. I guess, yeah. As do I, little mouse. Your flesh, my supper. Your blood, my wine. Your soul... Okay. Okay. I've seen what you do with your playthings. Let's go, puppy. Now, puppy. Down comes the claw. Han vil ikke høre på meg. Men, vi har en stor gutt på laget vårt. Yes. Jörgir. Jörgir. Skal vi se, han er hest. Oh, Jesus. 666. Ok. Skal vi se. Hold monster. Eller... Er han klassifisert? Planar binding. Raise fiend. Ja, hva planen er her? Jeg er ikke så mye å rotte med akkurat nå. Ikke heller. Jeg tror det er litt det som er meningen også. Han er 666 liv. Men jeg tror Jørger kanskje er en sånn power move for oss å bruke han. Han er ikke så veldig mye liv. Nei, men håpet er jo at han kan hitte litt da. Driver han å syng? Ja. Ok, det var litt... Ja, dette jeg drev og hørte i sted. Og det er jo at han sang. Ja! Ok, det er litt kult. Det er liv. Kan du se der? Å, der. Hjørnet på rommet. Er det liv? Eksamen. Det er 99 liv per. Skal se, Raphael will now consume souls from this pillar to spend on powerful cells, spells. But this, it is okay. susceptible to radiant damage and other methods of dispelling together. So, okay, radiant damage, so who hope can skyte disse tinga? Okay, who okay. Jeg skal prøve å ta planar binding på han bossen, eller et eller annet sånn funky med noen spells. Sånn at han ikke får gjort så mye med oss. Ja.
er jo faktisk bare en power move som gjør at vi er udødelige i 10 turns. Stinking cloud. Create a cloud of gas so nauseating it prevents creatures from taking actions. Han Rafael har psychic vulnerability, da, så hvis du spørsmål, okay. Så er vel psionic backlash. Jeg har en 4-40 damage psychic spell som damager 10 turns. Jeg tror det vil... Oh, 10 turns? 10 turns. Okay. Og når han er på 100 HP, så kan jeg drepe. Ok, så han er egentlig bare 566. Liv? Ja, teknisk sett. Ok, ok, det ser litt lysere ut. Ja, nice. Bye. Race of fire. Oh, fuck. 9-54 damage. God, hva i helvete. Holy shit. Nei. Oh, God. Nei. Men det står tre targets. Men... Oh my god. Ja, men det er tre beams på en. Oh, shit da! Hva kan han gjøre? Han er ikke sitt inn. Holy 39. Fucking shit! Jeg tror jeg ikke kan starte denne fighten uten å ha fullt liv. Han nikk-tanka som faen. Ja, men han var jo den neste som har liv. Jeg var jo nesten fullt liv. Ja, nå er det han. Nå er det han. Ja, kom an nå. Vi må vise oss hva du er laget til. Vær så der. Ja, han dratt meg med han. Ja. Nice. Good job. Men ja, hva planen var? Skal vi slippe løs og hopp? Jeg tror hun er veldig nyttig. Ja, hvis vi skal slåss mot Rafael, så mistenker jeg at vi trenger å. Det virker som det er jo... Det eneste... Jeg rekner med oss kan komme tilbake hit senere, kanskje? Det er vel kanskje mulig? Ja, vi kan få med Rafael oppdaget oss på vei ut nå, da. Hvordan var det å komme oss hit, sånn, egentlig? Var det en sånn portal eller noe? Hold up! Hold up! Vi trenger ikke å gå ut hovedinngangen! Ja, det var det... Ja, det var egentlig det jeg akkurat tenkte. Ok, ja. Vi kan få short rest. Og en long rest, kjøtt sagt. Men... Hvis du ikke har hentet hore, eller må du ha hammeren først? Jeg må ha hammeren først. Vi må ha hammeren. Vi burde kanskje... Men funker det å bruke outer portal roomet for å komme seg ut? Muligens. Skal jeg prøve? Og hvor er Luskan? Hvor er Mensoberansan? Who cares? Det er ikke bare far gjennom showen. It's fucking out of here. Ja. Jeg var lur som kjøpte nytt dopapir i dag, ja. Åh? Ja. Det siste remse her. Akkurat nok til å tørke meg nok til å kunne gå og hente den andre pakken. Ja, uten at du hadde vært ukomfortabel hvis noen hadde kommet inn og du hadde måttet snudde deg og vise deg hva vi har stjerna. Ja. Er det alltid riktig galt? Lur da, faen meg, tek ikke med meg inn på bad når det først kommer. Nei, jeg setter fra meg hit der gangen. Nei. Han er jo langt inn på badet. Jeg så glad jeg går forbi badet på meg inn, så det står i hvert fall litt før døra, så jeg tek med meg når jeg går inn. Du kan alltid bare bruke pappen da, brette rom til her seg, skupe litt. Åh, rever den opp i tynne strimler da, vet du, og veter litt. Hatt en mopp.
Jeg liker at det ble veldig stille fra Nick, så nå er det enten veldig djup konsentrasjon om utgravning. Eller så han døtte ned i og rukna. Oh! Ok, det der kunne ha gått verre. Oh. Når de kommer der, jeg tror egentlig, egentlig så er det impene som er farlig, altså. Ja. Det er impene som er farlig. Nei! Da tror jeg kunne skubbe oss av kanten. Impa. Ja! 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 Jeg hittet 9 på første, så det var litt... Thank you, Lord! Thank you, Jesus! Skal vi se. Nå er jeg usynlig, så jeg kan... Alleviate the arcane burden of spellcasting with the power of this staff. The next spell you cast doesn't cost a spell slot. Ok. Spellslet. Spellslet! I use my spellslet. Jeg når ikke tak i noe, kan ta det. Your spells and attacks ignore resistance to a damage type of your choice. Ok. Ikke det er no-brainer? Men jeg må velge det nå. Hva damage du er mest av da? Ikke det bare å velge fire da, sånn at firewallen din fungerer på absolutt alt? Jo, faktisk! Altså, ikke det er veldig, veldig logisk? Jo, jo, det var det når du sa det sånn. I'm soul. Er det noen som har noen små health potions? Det tar seg det minste. Nei, jeg tror jeg har en tendens til å bruke deg først. Ja, ok, ja. Nei, men da popper jeg bare en... Ja, men jeg kan faktisk poppe en sånn med god samvittighet. 18. Ok, da er 2 fra full HP. Det får være godt. Nei, men hun kan heal oss. Hva i helvete jeg driver på med da? Go, my children! Hold on! Den ballen er langt opp i gangen. Fikk en opportun, jeg fikk en opportunity med en gang i Jakob. Eller noe. Yeah. Ja, den bare på. Okay. Eller var det fordi jeg trykte i vildens sky? Oh. Ja! Ja! Så du kan... Hva? Hittet ikke da? Hæ? Ah, han er immun! Nei! Åh! Så da funker ikke den tingen, det er bare hvis det er resistent. Nei, sorry. Vet du hva? Dette her er ikke greit. Så, hver gang jeg levler opp og færer inn og endrer på spelsene mine, så er det et par spelser jeg startet med, som av en eller annen grunn alltid roter seg inn igjen på baren min. Og de ligner jo på symbolet jeg har fått senere, sant? Så nå gikk jeg rett på det jeg trodde var en sånn cloud som skulle gjøre at han ikke kan attacke oss. Han bare faktisk gjør noen ting. Og jeg brukte til og med en sånn her, ja, du kan få kaste denne her gratis. Så jeg kunne bare kaste den, sant? Og jeg liksom bare, fuck yeah! Og jeg trykker. Og sånn da går det trass, eksploderer det, sånn som alle så. Yep. Det var fordi at det var ikke den clouden lenger. Nei, det var grease! Nice. Ja, yeah, så jeg kastet jo bare olje på en brennende ball. Nei, bensin på bålet. Ja, yeah, literally. Oh shit da. 4-4-4-4-3-3-1. Det blir jo ganske mye, da. Ja, det blir mye. Hva faen da? Men dette var de to spell recoveries jeg hadde. Dette var en level 5 og en level 6 spell. Så level 6 spellen var helt vekkastet. Hvorfor gjorde jeg dette? Hvorfor gikk jeg så rart?
Ah, dette var jo helt bortkastet. Ja, ah, du tenker da, hvertfall. Nei, jo. Men så går da rasshølballen borte med deg. Rasshølballen. Ja, rasshølball! Rasshølball! Jeg får virkelig spørsmål hver gang jeg angriper om å bruke eksekutivt. Ja. Det kreves en mann å stå imot. Ja! Vi faser dine, da. Nei, ja. Det er ikke sånn. Oi. Bare angrep er vanlig. Ja, vi gjør det. Important is ever easy. Åh, krytta. Tre. Ok. Help. Åh, bare juice. Da, vent, nå har jeg ikke start combaten der borte. Åh, ja, faen, jeg... Det ble sånn svart skjerm en sekund, men jeg gikk ned i stigen i typen. Jeg trodde det var noe som skjedde. Skal jeg bare fokus på han, eller? Jeg tror kanskje det. Jeg tror kanskje minions er like farlig, hvis nesten. Hvis du... Hittet han der, han er 5 liv igjen. Hvem? Han... Der? Ja, der. Jeg greide akkurat ikke å trepe. Der, ja. Hva er det som Pillar of Souls greier ned for noe? Det er det som gjør at han kan kaste spells. Ja, så snart det er Hope sin tur. Åh, det er Vinna sin tur helt til slutt. Så skal jeg prøve å ødelegge et par sånne. Eller jeg føler bare ødelagt en. Maks en per om det. Spørs bare om jeg må heale i stedet for. Vet ikke. Immune to malice. Ja, selvfølgelig. Ja, yeah, ja. Yeah. Det var immun mot min poison, right. Også. Punish. Incinerate. På meg. Ja. Level 6. Til 64. Nei, jeg fikk ikke inspektet meg. Ja, 8 til 64 der. To runder, da. Level 2 spill. Selvfølgelig så breaker han den. Ja. Yeah. Men han får vel ikke brukt en ny spill nå, da? Nei, ikke denne runden. Han får ikke charge heller. Nei. Oh shit, det begynner å bli folksomt her med meg. Holder han 100% disadvantage. Low ground. 100% disadvantage. Jeg kan deale veldig mye damage på nesten alle akkurat nå. Men det inkluderer dere to også. Ah, shit. Nick med. Ikke han, Nick. Hvis jeg er... Jeg kan redirecte litt sånn at jeg ikke treffer. Nei, du, hvis du, Erik, flytter deg litt. Jeg kan force tunnel ut herifra, men da nokker jeg noen av deg til siden. Ok, vi kan ta han... Vent, jeg kan targete. Kan vi se? Ta han. Jeg hittet han som er bak meg, og... Ja, det går fint, for jeg er egentlig ute etter han Raphael. Ok, så hvis jeg force tunneler sånn der... Åh, oh, shit. Ok, bort til han da. Ja. Før du hittet liksom disse tre, da. Faen, da er det. Jeg hittet 4 stykker. Ok. Funker nå, det. Det er bare en bonus-action, at jeg prøver å kaste en sånn holy water-ting. Jeg tenker jeg skal gjøre sånn, jeg nå. Det der gjør absolutt ingenting. Nope. Nei! Jørgir! Oi. Igjen så tror jeg at det er liksom disse minions som er... Jeg tror kanskje det lønner seg å bli kvitt deg fortest mulig. Hvis du, Erik, chonker deg, du, så skal jeg ta fara av
prøve å blæste han Raphael mest mulig. Ja. Eller så fikser han det, da. Eller så fikser han kompis, deg! Invisible! Invisible! Jeg kan ta drep på hodet her. Ok. Nå er... What? Nå er vel tiden å prøve å... Hvis jeg gjør sånn her nå. 14! Ok, det er nok å tagge den. Det er nok å tagge den. Oh, nice. Ok. Også, hva er det jeg trodde? Og så har jeg en healing. Nice! Oh, HP er super strong. Hva faen? 40. Og hun har ikke opportunitet. Jeg tror jeg springer opp til den, ikke? For å hjelpe det neste runde. Jeg har ikke gjort det nå da, men kanskje etter kort. Har du gjort noe med han der, Erik? Nei, jeg brukte dash for å komme meg bort til han. Jeg håper om at jeg skulle bruke mer. Men det gjorde jeg ikke. Oi. Jeg kom på, tenk hvis han er en sånn super AOE nå da. En sånn en, for eksempel. Fuck, så var sømmene en deity? Nei, en... En deity-spell? Ja, ja. Skal se, jeg fyrer å velge til. Jeg har en som dealer damage. 8-80 radiant damage. Opulent revival, resurrect fallen companions with half their hit points. Golden generosity. Ah, ja, den gir oss camp supplies! Arm thy servant. Grant you a legendary weapon forged in the fires of your holy... What? Oh my god! Spørsmålet, jeg tror kanskje... Skal jeg bare... Hvis jeg trykker på den, er det en... Ok, denne spellen er... Åh, jeg deler spellen bruk... på alle! Jeg tror jeg gjør det. Gjør det. Se nå. Oh my god. Holy. Oi. Ah, hun døde. Oh. Ok, men det der var ganske spikk. Det er bare disse to her og han, Raphael. Og gjør det whirlwind på deg. Det er begge to. Det er bare han, Raphael. Spørsmålet er... Det er vel verdt det å... Hitte tårnet. Yes. Eligen. Så kan jeg charge han med en som... Han Raphael. Med Executioner! Ja, takk! Oh, yeah. Oh! For en hit! Så han er opportun attack, han? Ja, de fleste ting er det. Jeg er ikke slank over det. Kan du flytte deg litt, Erik? Hva kan jeg? Hvor du vil jeg skal flytte med? Bare sånn, vil du vei? Bak han er Øyvind eller noe. Åh, shit! Han sa jo nettopp at han hadde fortjent. Der, ja. Wow! Ah, jeg bare kommer vekk uten å aktivere opportunene. Nei, for han har brukt den på meg. Ah, ok. Det er en reaction. Han er jo bare en. Ja, faen. Det er ikke verdt for meg å transforme han nå. Soul Chargers 2. Hva er det vel å si? Han er bare proximity. Ja, åh, Jungir! Eller, gjør... Ok, vi dreier han bort til hjørnet der bort, så vi har ødelagt den. Hva for et hjørne? Der vi har ødelagt den allerede. Jeg lurer på om jeg bare fortsatt skal gå for å knuse disse greiene. Ja, kanskje du... Jeg kan... Ja. Jeg tror jeg bare går for big damage. Det er en sånn big damage top eller big ball type. Jeg dealer nok en. 49. Oh my god. Reckless attack. Miss. Shit. Jeg kastet litt hell i vatten på han. Ja, det så ikke hvis han likte. 11 damage. Ah, shit, han gungerer like kanskje den heller.
Inge! Come on! Nei! Nei! Infernal dagger. Hvorfor gjør han? Hvorfor gjør han dette hele tiden? Ja, faen. Incapacitet er denne runden. Det er sånn stemmer han bare. 24 da? Nei, han er svak mot det. Han prøver å harveste soulen min. Som oi. Gjør. En level 3 spell. Det er akkurat den spillen jeg kan bruke på han. Alright, jeg charger han. Gjør det. Do it! I'm holding him! Reckless attack. Miss! Nei! Men hvorfor får jeg ikke lov å angripe? Jeg må starte å vikke. Nei. Jeg misset alt det. Jeg dealer ikke noe der vi får der. Pilleren har 5 liv igjen. Ja, men! Nei, jeg misset igjen! Nei. Da kan du tape vi kun på grunn av han, Erik. Fordi jeg misset igjen. Nei, du misset fordi du kan klo. Det var runden, altså. Han gjorde absolutt ingenting der. Oi, shit. Hva faen skjedde? Jeg prøver å charge han på ditt, det. Ja, ja, jeg ble bare drept, det. Ok, kult. Reckless attack. What? Oh, critical hit. Jeg misset på han. Neste runde! Yeah, baby. No more devils, no more debts. With its master gone, the house is. Ja, må du sjekke hva loot folk er da. Jesus. Loot. Hvis det var mer loot rundt omkring meg, så er det bare å joinke det også. Hallo. Hallo. Velger dere. Hallo. Hva skjer her da? Altså. Jeg vet ikke. Rafael har bøke, hvis noen lurer. Hallo. Jeg får trykke på deg, og så skjer ikke det noe. Ja, men det er, ikke sikkert dere får lov til å gjøre dette der på meg nå, sant? Mm. Bare reise tilbake igjen til camp, full fart. Ja, ja, så er det jo rå. Det koster jo bare 200. Ja. Helldusk armor! Rafael sin armor. Lyst på en dekk. Det er den eneste som kan bruke den. Oh, yeah. Det kan gjøre det. Jeg vet ikke. Nick kan få æren av å lese. Jeg så bare heavy armor, så. Jeg ljuger det. It's bank! Han er en crossbow! Det er en hand crossbow, da. Hellfire hand crossbow! Her er det skult ut, da. Å, ja. Jeg synes det jeg kan få. Nei. Drott til helvete. Så han så joinka klivene. Du fikk jo begge to etterpå. Jeg tror at jeg fant en ny bue til det. Ja. Du kan få den da. Jeg kan lute det da, Eivind. Ja, kos deg. Gjør det. Take all the shit. Absolutt ingenting fornuftig for dere, bortsett fra ikke kjul. Nei, jeg får ikke lov å ta ting likevel, Mala. That's it! Oh. When you succeed a saving throw, the caster receives burning damage for 3 turns. Ah. Det er en av breastplaten. Oh. Det her er sånn. Prime Aegis of Fire. You have resistance to fire damage and cannot be burned. You take 3 less damage from all sources. Ooh! Plus den er fly. What the fuck? Ok, så den er faktisk jævlig bra. Ja. Ja. Hva har jeg tenkt i så lang tid å gå ned på bu da? Det er jo ikke så veldig langt det. Nei. Q
kukar og kuketter. Oi. Nei, ikke der. Ja, har dere ventet på meg? Ja, for vi kan ikke return før du er her og trykker du også. Åh! Ja, selv om du er død, så... Wow! Jep. Følg med i neste episode av denne ting greia her. Erik, sjekker du wardroben som var nede på det rommet der du la fra det like? King of the castle, king in the castle. Jeg leser en vampyr-dagbok. Hihi.